Vestnorsk fjordlandskap kom på UNESCOs verdensarvliste i 2005. Området har enestående naturskjønnhet og store variasjoner av landskapsformer. Disse fjordene er de som er minst berørt av store menneskelige inngrep blant alle de norske fjordene. Oss er i Geirangerfjordområdet. Her finner oss stiftinga Geirangerfjorden verdensarv. Men hvem er egentlig dette, og hva gjør de? Vi er et bindeledd mellom lokalsamfunnet og forvaltninga på alle plan. Vi har et ansvar for å passe på verdensarven lokalt, og melde fra dersom vi mener det er tiltak eller annet som kan skade verdensarvverdiene. Men vi har ikke noe forvaltningsmynde. Oppgavene våre er knyttet til formidling og ivaretaking. Vi tar initiativ til forskning knyttet til verdensarvverdiene og følger opp dette. De siste åra har vi fokusert mer på hvordan vi kan bruke verdensarven som verdiskaper for lokalsamfunnene våre. Vi er ærlige på at verdensarven setter grenser på hva en kan gjøre her. Men den skaper helt unike muligheter også. Den beste formidlinga av naturarven skjer ute i naturen. Derfor er det så viktig at oss kan legge til rette for gode naturopplevelser. I samarbeid med frivillige lag og organisasjoner så stender oss for rydding, merking og skilting til rås- og turveier. Somme plasser gjør oss ekstra tiltak med steinsetting og sikrer slik at det er enda flere som får komme seg ut på tur. Oss er opptatt av at folk skal ferdes trygt. Og derfor er turrutene våre gradert etter vanskelighetsgrad, og så gir oss viktige råd om sikkerhet og trygg ferdsel. I verdensarvområdet er det ekstra viktig å ferdes skånsomt og ta hensyn til både natur og kulturminne. Hvis oss greier å ferdes sporløst, og f.eks. ikke legge igjen søppel eller forurenser, da sikrer oss at de som kommer etter oss fremdeles kan glede seg over ren og uberørt natur. Skal du besøke verdensarvområdet, så kan det være lurt å starte besøket ditt nettopp her med oss. På besøkssenteret finner du den fremste kunnskapen om verdensarven. Her er mye lokalkunnskap, og vi kan gi deg de beste rådene om hvor du får de flotteste naturopplevelsene. Men det er verdt å bruke tid på selve senteret også. Her formidler vi spennende historier om både naturen og kulturhistorien i området. Du kan få med deg interessante utstillinger, en vakker verdensarvfilm og et aktivitetsrom særs rettet mot barn og unge. Vi har også en liten butikk med særprega lokale norske varer. Gi deg gjerne litt tid til en pust i bakken, en liten matbit eller nyt dagen på vår innbydende uteareal. Her med oss finner du et forvaltningsknutepunkt for verdensarvområdet. Her er både verneområdeforvaltningen og Statens naturoppsyn sine kontor. Det er ansvarlig for tilsyn og forvaltning av store deler av verdensarvområdet. Også oss i Verdensarvstiftinga har våre kontor her, i lag med noen lokale reiselivsbedrifter. Verdensarvstiftinga er sertifisert som miljøfyrtårn, og tilbyr også en oppfølgingstjeneste til bedrifter som ønsker sertifisering, og som trenger hjelp til å fornye autorisasjonen sin. Verdensarvstiftelsen har opprettet en funksjon som fjordranger, og et eget formidlingsprogram. Her finner du meg.
Kanske träffar du mig på ett skip på väg in Geirangerfjorden. Kanske vill du delta på våre utendörsprogram på Världshavssändaren. Eller kanske kan du vara med mig på speciella turer i området. Jag är utbildad geolog och jag har mycket kunskap om hur isbrännen och älvarna har påverkat detta spektakulära landskapet vårt. Men jag vill också fortälla dig om kulturhistorien och om världsarven. I flera av EU-Rangers-programmen kan du delta aktivt, både vid att ställa spörsmål och diskutera, men också genom lärorika aktiviteter. Oss är ett gott team som prövar att lägga till rätta för att du och alla andra ska få goda upplevelser i vår fälles verkomsarv.